Kirigamine Hara leveres med en unik trappefunksjon, der du enkelt kan styre luftstrømmen i to vertikale retninger samtidig. Når varmepumpen er plassert i en trapp som her, kan du med det delte luftspjellet effektivt fordele varmen i to etasjer, og få maksimal besparelse og komfort i hele huset. Kirigamine Hara er den eneste varmepumpen på markedet som har denne funksjonen. Perfekt dersom du ønsker en slik plassering.